另外，伫欧洲北部这几天也出现风暴，这大水河是一直落瑞典甲挪威有过来所在，毋是做大水，就是土石流。伫咧挪威的南部有一个大坝崩花，千外人是赶紧撤离。也那瑞典有名的储水场所奥勒市也互河水淹去。 大水河一直落，道路严重积水，高团土土石流在前，真侪人被迫撤離家園。Faderen var ute når det kom, og det lyste opp og buldra. Og vi ble jo redde, da. Så vi begynte å springe, og du bare så bak at det kom store steiner og busker og mye vann og masse jord. 强烈风暴汉斯伫北欧滚架，最近这几天大水河成灾，挪威南部一个水力发电厂大坝出现部分爆花崩起，大水不止引起电厂甲水尾的社区，搁带来土石流，有厝甚至互大水冲走，弄气球，景象是互人心惊惊。中国紧急撤离附近社區上千嘅居民，部分交通被迫關起來。16 stengte veier i 12 kommuner, det kan fort endre seg. Og banen er stengt, så det har skjedd en del på grunn av ras og overflømmelse. Det har skjedd en del på det området. Og så er det sånn at det er jo evakuert en del hjem, og da må jeg få lov å si at både kommuner og nødetater og andre beredskapsaktører gjør en kjempejobb i den situasjonen vi står i nå. 氣象專家指出，旱色風暴為地中海帶來大量溫暖的水汽，波羅的海地區大風造成2人死亡。斯堪的納維亞半島首先受影響嘅挪威和瑞典帶來大雨，造成大水和土石流。Grunnberedskap i Norge, og samtidig så er det jo en kjensgjerning at vi kan komme til å oppleve mer ekstremvær, mer uvær og mer uforutsigbart vær i årene som kommer. For regjeringen har det vært viktig å jobbe med å forsterke beredskapen de snart 2 årene vi har styrt. F.eks. Sivilforsvaret, som er en så viktig ressurs. 瑞典一个河川发生爆发崩起，出在度假胜地奥勒市镇拢淹去，地大城哥德堡港口大部分地区也拢淹去。这礼拜天气按算会阁继续几日天。瑞典甲挪威拢发布上悬顶级的红色警戒，要求民众若无必要避免出门。公视新闻陈伟仁报道。